Lingdis tysk. Lingdis tysk åpnes ved å klikke på ikonet for programmet. Da dukker forslagsvinduet opp. Lingdis tysk fungerer blant annet i Microsoft Word. Endre språket fra norsk til tysk før du begynner å skrive. Når du skriver, vil det dukke opp tyske ord i forslagsvinduet. Du kan sette inn det ønska ordet herfra. Når du skriver noe som blir feil, vil du få en rød strek. Da vil Lingdis tysk gi deg det riktige ordet, og du kan lytte på det. Bæren. Hvis du er usikker på hva ordet betyr, kan du slå opp ordet i ordbok. Du kan sette inn det korrekte ordet fra forslagsvinduet. Du kan også legge forslagsvinduet ned. Når du da skriver noe og får rød strek, kan du hente opp forslagsvinduet og kjøre en stavekontroll. Vær. Noen tyske ord er skilt bare med stor og liten bokstav. Den med stor bokstav er et substantiv og er markert med en gul sirkel. Grammatiske feil kan du bruke Word til å rette opp. Dersom du lurer på hva et norsk ord er på tysk, kan du skrive det norske ordet nederst i forslagsvinduet. Deretter kan du klikke på ordboksknappen for å se det tyske ordet. Du kan deretter lytte på alt du har skrevet. Ich mag Bären, weil sie gefährlich sind. Eisbären sind sehr gefährlich für Menschen. Lingdis tysk fungerer også som oppleser på internett. Dersom du åpner en nettside og markerer en tysk tekst, kan du klikke på spill av-knappen for å lese. Eisbärknut wieder zu sehen. Du kan også slå opp et ord du ikke forstår i ordbok ved å markere ordet og klikke på ordboksikonet. Lingdis tysk er også et hjelpemiddel for personer som har behov for god lese- og skrivestøtte i tysk.